Takk for introduksjonen. Jeg heter som sagt da Paul. Jeg har jobbet med multimedia og videostreaming en god stund, både på Universitetet i Oslo og på Simla forskningslaboratoriet på Fornebu. Og det jeg har lyst til å prate om nå da, er en liten del av det vi har gjort. Og sånn som det ble sagt her, jeg ønsker at vi skal ta kontroll mer selv etter hvert. Altså nå får vi presentert noe som noen andre vil at vi skal se, men hva hvis jeg kan kontrollere alt dette selv? Og det er vel ikke noe hemmelighet at videostreaming, det har vi overalt. Noen ser på de livesendte news-sendingene fra Times Square. Andre ser på Hollywood-filmer. Det er live-event som streames i hytt og pinne, alt fra VM og EM og OL og live-golf-sendinger og så videre. Så har vi selvfølgelig en hel haug med lovlige peer-to-peer-streaming-løsninger, som alle driver og laster ned ting fra. Og nye løsninger dukker opp overalt. Så hele poenget mitt er jo egentlig at det er video overalt. Og ser man på YouTube for eksempel, så er det 100 timer video som lastes opp hvert eneste minutt. Men det er noen andre som har kontrollert. Det er ganske mange som bruker dette her. Altså 6 milliarder timer video streames ut av YouTube. Og over 1 milliard unike brukere. Så det er på en måte noe som når alt og alle. Så hva er det som vanligvis skjer? Jo, jeg slenger det til en søk, jeg kommer til en eller annen tjeneste, for eksempel YouTube, og så ser jeg den videoen sekvensielt. En eller annen har en gang produsert en video som har lastet opp, og som da distribueres til alle. Men dette her er fortid. Vi går nå videre. Og ting som du kommer til å se er at du kommer til å søke mer, du kommer til å lage dine egne videoer mer, og alt egentlig dynamisk. Overalt, hvor som helst, og så videre. Og en annen ting som vi også lager er, noen nevnte Spotify i dag, vi lager Spotify for sportsevents, som du kan lage på samme måten. Men det jeg vil snakke om i dag er egentlig å lage ditt helt personlige virtuelle kamera, så du kan styre selv. Og ideen er jo da egentlig at du har kanskje noen høyoppløselige kameraer et eller annet sted, eller du slår sammen masse og syr de sammen. Og for eksempel Central Park her oppe. Jo, jeg vil gå i den fantastiske alléen du har bortover der, og ikke nødvendigvis se hele. Mens en annen vil kanskje se denne fontena som jeg aldri husker navnet på. Men hvordan kan vi nå få til noe sånt nå? Og vi har hatt noen fantastiske lab rats, som vi kaller det, på fotballstadion. Vi har vært på Alfheim i Tromsø, og vi er nå på Ullevål stadion her nå på Bulgariakampen nå sist. Og vi på en måte har installert kameraer. Vi har flere kameraer som dekker hver sin del av banen, som vi da etterpå kan sy sammen. På Alfheim så har vi sensorer på alle spillerne, så vi vet til enhver tid hvor hver eneste spiller er. Kanskje ikke spillerne alltid vil vite det, men det er veldig kult å vite. Og så har vi diverse apper som trenerne og så videre kan annotere ting på og få vist ting i garderoben. Og så er det da selvfølgelig å prosessere alt dette her og få dette her ut til publikum. Den lille delen jeg skal prate om nå da i dag er akkurat det. At vi kan lage oss et panoramabilde av dette her basert på de kameraene. Jeg har flere vinkler. Jeg kan sette de sammen som dere ser her. Og så kan jeg sy dette her sammen til et stort, svært bilde. Men en av utfordringene er da selvfølgelig at jeg har bevegelige objekter, og det er litt kjedelig hvis plutselig den sømmen kapper huet av en av spillerne. Så det vil da si at vi må jo da faktisk gå gjennom hvert eneste bilde i realtime, og finne en søm som måtte gå utenom alle de bevegelige objektene. Og det vi da ender opp med på Alfheim er et bilde av noe sånt nå. De som er skikkelig fotballinteresserte ser selvfølgelig at dette her er Thiel Tottenham i november i fjor, men poenget mitt nå da er egentlig at dette her kan vi dekke, basert på de 5 kameraene vi har, og lage et kjempesvært bilde. Men hvis vi nå tar et skritt tilbake igjen, hva er det som da vanligvis skjer? Jo, jeg har kamerafolk rundt hele, som da dekker som regel da hvert sitt område, litt kanskje forskjellige vinkler, men da stort sett rundt der vi har ballen. Og når de beveger kameraene sine, så beveger de selvfølgelig også dette bildet sitt. Og på en måte så kunne dette vært kult, hvis jeg kunne fått velge. Men det sitter da selvfølgelig en eller annen i bussen rett utenfor, og velger da det ene viewet som jeg til enhver tid skal kunne få se.
så det noe her jeg kan gjøre. Ikke sant? Altså, det ene bildet som ble valgt ut, det riktig for alle? Kan jeg på en eller annen måte få til det at han høyrebekken der, han jo superkjekk for noen kanskje? Kanskje jeg vil se et eget bilde av han? Eller han keeperen bak der, han den store stjerna mi. Jeg vil se alt hva han gjør. Eller tenk deg da, Messi TV, Ronaldo TV. Kan jeg velge det? Eller, han stakkars dommeren, han gjør alltid feil. Men det litt kult å se på hva han gjør likevel. Og noen andre har kanskje sett kongen på tribunen, eller Justin Bieber, eller hvem man skal ta, ikke sant? Så kan jeg få til dette her? Kan jeg som individuell bruker av et system kunne gå inn og styre mitt eget kamera? Det hadde jo vært dritkult. Og det første vi gjør egentlig da, vi bytter ut kameramann. Kameramann fokuserer på det lille området til hjørnet der. Jeg bytter ut det, og det vi har gjort der oppe bare et eksempeloppsett, men vi har brukt fem 2K-kameraer, som da til sammen danner et 4000 ganger 2000 svært bilde, eller video, hvor da vi har plassert det oppe i TV-boksen her hvor TV2 står, men vi dekker hele banen og lager det bildet som dere ser her sånn. Så er det et spørsmål. Hvordan kommer jeg fra det bildet der sånn til å kunne presentere et bilde som det der sånn til brukeren? For jeg kan jo ikke, altså hvis dere ser på bildet her sånn, så det helt annerledes enn det som der sånn. Jeg kan ikke med andre ord bare klippe det ut som en helt vanlig firkant og ekstrahere bare de pikselene. Jeg må faktisk beregne vinkelen jeg skal se på, hvor langt jeg har zoomet inn, og ekstrahere pikselene basert på at jeg har et panoramisk, sylinderbasert bilde, ikke et vanlig perspektivbilde. Og det må jeg da gjøre selvfølgelig for hvert eneste bilde, siden jeg skal ha en video, ikke bare et stillbilde. Så tanken da å komme til et eller annet sånt nå, hvor jeg kan flytte mitt bilde rundt fram, sånn som vi så i sted, og så få presentert det til hver enkelt bruker. Vi får til å vise en egen video til hver enkelt bruker. Jeg kan ekstrahere et eget HD-bilde basert på det ene svære bildet fra Alfheim her, som funker. Vi demonstrerte det sist nå med Norge og Bulgaria, og vi viste det til Per-Mathias Høgmo og gjengen der nede. Men vi er jo ikke helt der ennå. Jeg nevnte at det var 900 millioner brukere av som så VM-finalen i 2010. Enda flere var i 2014. Og levere da et sånt bilde for å ekstrahere det lille bildet der av den spilleren der sånn, til hver enkelt bruker, gjør en utfordring. Men spørsmålet da, trenger jeg hele det bildet? Altså, det lille bildet jeg viser til hver enkelt bruker her, jo den lille delen der. Det mange måter å se det på. Hvis dere tenker at det her det virtuelle kamera som jeg kan flytte fritt rundt selv, så har jeg her sånn, en liten del av bildet bare, som jeg fokuserer mitt virtuelle kamera på. Så vil jeg si at jeg trenger kanskje egentlig alle de 64 små bitene av bildet som jeg har sagt her sånn, fordi jeg ønsker å kunne flytte kamera. Men jeg trenger kanskje ikke full kvalitet her nede, når det virtuelle kameraet mitt helt der borte. Og løsningen vår på det da, egentlig å brekke opp hele dette her svære bildet. Jeg deler det opp i små tiles, eller sånne små firkanter som du så. Og så kan jeg kode hver enkelt sånn lille minifirkant i forskjellige kvaliteter. Det her den originale kvaliteten som du så i sted, og så kan jeg gå nedover. Dette her kanskje ikke noe du vil se, men det holder kanskje hvis jeg plutselig skal flytte kameraet kjempefort over, og så da skifter den etterpå til den kvaliteten der sånn etterpå. Men altså, det jo trade-offs der. Ønsker jeg for eksempel da full kvalitet på hele panoramabildet, så vil det koste mer å kode hver enkelt smådel og legge de sammen etterpå, enn å kode hele som et enkelt bilde. Men siden scenariet mitt nå at jeg skal kunne zoome, jeg skal kunne panne inn, jeg skal kunne gi hver enkelt av dere en egen video, så kan jeg konsentrere meg om full kvalitet på de grønne delene der, som da den delen som utgjør det virtuelle kameraet, og så kan jeg ta lavere kvalitet på de andre. Jeg har et eksempel her. Den videoen som dere så i sted, den hadde en bitrate på 5,6 megabits per sekund.
Det er ikke sikkert det betyr så mye for alle. Men poenget er at hvis du tenker deg for eksempel et 4G-nett, da, så er det ganske begrenset hvor mange du kan støtte i et sånt scenario. Jeg sier ikke at vi kommer med en løsning som gir deg at alle kan gjøre det samtidig likevel, men vi kan i hvert fall komme oss veldig mye bedre, i hvert fall doble antall brukere. Så for eksempel, da, hvis vi tar de grønne der i full kvalitet, alla den, som er det beste vi kan få i den kodingen vi har valgt å bare ha som eksempel, så reduserer jeg de andre til den, så går jeg faktisk nesten halvveis ned. Og enda bedre kan jeg gjøre det hvis jeg går enda lavere kvalitet. Men som jeg sa, her er det jo avveininger man må gjøre. Hvor skal jeg lage hvilken kvalitet og så videre, men det er ting vi ser på. Og hit ønsker vi å komme. Jeg ønsker ikke nødvendigvis bare kunne se hvilken view jeg vil fra kameraposisjon til TV2. Jeg ønsker å kunne velge meg akkurat hvilket sete jeg vil på stadion. Jeg ønsker å kunne plassere et kamera i panna på Messi, så ser jeg hans view av straffa han tar mot Real Madrid. Dette her er en video fra 2010, hvor man da interpolerer mellom kameraer. Utfordringen å få det her i sanntid. Å lage én ramme her kostet jo i 2010-teknologi, 2010-maskiner, 10 minutter. Og hvis du tenker på at du skal ha 30 av disse her bildene her i sekundet, så har vi et lite steg å gå igjen nå. Men for å kort oppsummere, video er der, det vil bli der, men vi kommer til å få nye måter å interagere med det. Og en av de måtene som jeg snakket om nå da, er virtuelle kameraer. Det er viktig å påpeke at den er sånn. Det er et par utfordringer fortsatt til å komme til den milliarden samtidig brukere, men vi er på vei dit. Supert, takk. Dette var jo utrolig interessant, og det første som slår meg, og at kanskje du, Martin, som venturekapitalist, synes dette var interessant. Og hva tenker du om det? Kanskje noe å investere i? Absolutt. Jeg deltar sammen med Appear TV, som er et fantastisk norsk TV-videodistribusjonsutstyrsleverandør. Så deltar jeg i Las Vegas på NAB, som er verdens største video- og TV-messe. Og jeg alltid veldig stolt når jeg går derfra, fordi at de nordiske land, og kanskje spesielt Norge, har sterk representasjon på denne messen. Og når jeg ser på hva du presenterer her, så blir jeg sånn, jeg blir varm om hjertet, for at jeg vet at jeg i årene fremover kan fortsette å delta der og være veldig stolt av å komme akkurat herfra. Og dette her er jo teknologi som passer veldig godt inn i hva vi ser på som fremtidige investeringsobjekter. Og hvis jeg skal stille et spørsmål til deg, så vil det jo være liksom et hakk enda lenger frem. Du er jo nesten å presentere 3D-overførsel, altså i og med at jeg kan plassere meg hvor som helst på stadion der. Men hvor langt frem er det til at jeg har sann 3D med en tilsvarende funksjonalitet som den du viser oss her da? Det er vanskelig å si. Vi jobber med det på laben. Altså, hvis du går i et mindre rom, så har du jo Kinect og alle disse fine kameraene som ordner dette 3D og dybde og sånne ting som de har for å kunne beregne hvilket pixel fra hvilket kamera du skal kunne velge for at du skal få det view du vil ha. Utfordringen i den scenarioen der sånn, er at du går på en skala som er 10 ganger så stort, minst. Kinecten funker vel til 6 meter eller noe. Her snakker vi om 100-150 meter. Som gjør at den type teknologi, den går ikke lenger. Så vi har noen utfordringer der sånn, med å kunne beregne dybde og sånt nå på objektene som flytter på seg. Men prosesseringsmessig så er det også litt mer kompliserte algoritmer som ligger bak her, som også gjør det litt mer komplisert. Vi har en del gode teknikker for å gjøre ting på grafikkort og så videre, som gjør ting utrolig mye kjappere. Men jeg tør ikke helt å spå noe, men altså, jeg tror det kommer. Jeg er overbevist om at det kommer. Ja, vi ligger litt etter skjema, men vi har tid til et kort spørsmål og et kort svar også. Okay. Tenk på skalerbarhet, og spesielt da med tanke på hva er det, hvor mye må skje hos dere, og hvor mye kan skje hos brukeren. Du har to ytterpunkter.
Det ene å gjøre alt på serveren. Da kan du sende bare det bildet som generert. Men skalerbarheten da at et grafikkort, den greier cirka 30 brukere. Og skal du ha da, hva det jeg sa for noe? 906 millioner brukere på 2010-finalen, så blir det ganske mange grafikkort. Da det Google pluss nesten, ikke sant, sånn datacenter. Alternativet som sagt, å sende hele panoramabildet ut, og da har du en del distribusjonsteknikker som kan hjelpe deg ganske mye. Men utfordringen det siste hoppet. Ikke sant? Jeg må ha hele panoramabildet for å kunne generere den lille delen, og få overført hele den. Og det det den delen, som jeg viste med den tiling-delen, som gjør at vi kan prøve å redusere den siste hoppet i tillegg. Men altså, du kan jo på en måte sende ting til cacher og proxyer og CDN'er som man bruker i dag, som da gjør at du kan skalere til millioner av brukere, men her har vi et litt større bilde enn det man vanligvis bruker, så det det som gir oss utfordringen egentlig. Bare veldig kort, jeg synes det her også kjempespennende, og så nok en teknologi, nok en tjeneste som utfordrer etablerte maktstrukturer. Jeg så plutselig for meg alle disse fotballfansene på pub, hvor alle skal se på sin favorittspiller. Det kan bli ganske morsomt. Ja, det det. Veldig kult, egentlig. Ok, en applaus. Applaus.